Så her inne ligger hovedpremien, en fantastisk pult fra fjellpulken. Nå har vi begynt! Vi har begynt! Kan du gått av scenen? Ja, det er løp backstage. Se, du ben går på scenen her. Ja! Forberedt noe tale, men tusen takk til alle som har stemt, og til juryen, og til dere for et fantastisk arrangement, og ja, tusen takk.